I den pittoreske kystbyen Monteiro, der stille havsbølgene forsiktig kiler de hvite sandstrendene, går Carlos, en rik enkemann og hengiven far, alene langs kysten. Hans skritt, en gang faste og besluttsomme, virker nå belastet av sorg. Carlos, kjent for sin forretningsmessige sans, er eieren av AB Beiramar, en av de største og mest luksuriøse i området. Imidlertid, etter sin kones uventede død, har glansen av hans suksess falmet, og etterlatt seg et tomrom som ikke engang feriestedets fantastiske utsikt kunne fylle. Du elsket alltid dette stedet, Lara, mumler Carlos, og så ut over havet som om han ventet på å høre sin avdøde kones milde stemme i havbrisen. Hans tanker blir avbrutt av ringingen av hans mobiltelefon. Det er Marcos, hans tenåringssønn, hvis stemme fremdeles bærer ungdommens uskyld, men nå er farget av bekymring. Far, er du ok? Du har vært borte en stund. Jeg har det bra, sønn. Jeg trenger bare litt frisk luft, vet du. Jeg kommer tilbake snart. Sannheten er at Carlos føler seg bortkommen, seilende på et hav av minner og melankoli. Hans forhold til Marcos, selv om sterkt, blir utfordret av den delte sorgen og stillheten som ofte senker seg mellom dem. Marcos, som prøver å tilpasse seg den nye virkeligheten uten sin mor, sliter med å forstå og lindre sin fars smerte. I dette følelsesmessige virvaret dukker en figur opp som et håpets fyrtårn, Helena, Marcos, lærer, med sine brune hår som gjenspeiler høstfargene og et smil som lyser selv de gråeste dagene. Helena har en sikkerhet som virker å transcendere situasjoner. Carlos møtte henne under et foreldremøte på skolen, der hun snakker varmt om Marcos fremskritt. Etter hvert som tiden gikk, ble samtalene mellom Carlos og Helena hyppigere, og han begynte å legge merke til noe mer i dem. En kveld, etter et møte, inviterte Carlos henne med på en kaffe. Mens de satt på den koselige kaféen, omgitt av det stille suset av andre samtaler, snakket de om alt, unntatt skolen. Du vet, Carlos, stirret på kaffen, jeg husker ikke sist gang jeg hadde en samtale som var så enkel. Helena smilte. Noen ganger overrasker livet oss med uventede forbindelser. Jeg er glad vi har møttes på skolearrangementene. De fant grunner til å le sammen, og Carlos begynte å føle en letthet han ikke hadde opplevd på lenge. På et av disse arrangementene, mens han hjalp til med å organisere leker for barna, innså han, ditt selskap har vært en balsam, Helena. Jeg vet ikke hvordan jeg ville ha kommet gjennom disse månedene uten deg. Rørt, svarte Helena vennlig, vi trenger alle noen å stole på. Jeg har også funnet trøst i vår vennskap. Marcos observerer den økende nærheten mellom faren og Helena med en blanding av nysgjerrighet og ubehag. Han har aldri likt læreren sin og synes hun er en dårlig person. Dager går, og Marcos sliter fortsatt med å bearbeide tapet av moren sin, og ser på endringene i faren sin med en blanding av bekymring og forvirring. Far, du virker annerledes, sa Marcos en kveld mens de satt stille til bords. Jeg prøver, Marcos. Prøver for oss begge, svarte Carlos, prøvende å skjule smerten i øynene sine. Helenas nærvær ble stadig mer konstant, og det gikk ikke ubemerket hen. Far, hvorfor er lærer Helena alltid rundt nå? Hun har vært til stor hjelp, sønn. En venn. Men Marcos føler seg ubehagelig med denne nye dynamikken. Jeg vet ikke, far. Alt skjer så fort. Mamma er fortsatt huske. Uttrykte Marcos med senket blikk, unngår Carlos øyne. Hun vil alltid bli huske, min sønn. Men Helena brakte litt lys til dette mørke øyeblikket. Det betyr ikke at vi glemmer mamma. På rommet sitt lå Marcos og stirret på taket, tankene hans svingende mellom minnene om moren sin og Helenas voksne nærvær. Han ønsket å glede seg over farens lykke, men en indre stemme hvisket tvil og usikkerhet. Carlos, derimot, sto overfor sine egne demoner på kontoret sitt, omgitt av priser og anerkjennelse, føle en tomhet som ingen profesjonell suksess kunne fylle. Ingenting av dette gir mening uten henne, bekjente han til et bilde av Lara, men jeg må være sterk for Marcos. Forholdet mellom Carlos og Helena fortsetter å utvikle seg, og bringer en ny rytme til hjemmet som hadde vært nedsenket i sorg. Helena, med sin vennlighet og forståelse, har gradvis blitt en del av den daglige rutinen,
og tilbyr Carlos et lyttende øre og en støttende skulder. Smerten ved tapet henger fortsatt i luften i huset, men nå er det også øyeblikk med skrålende latter og interessante samtaler. Carlos begynte å lure på om det kanskje kunne være en ny begynnelse for ham og Marcos selv midt i deres sorg, men tvilen vedvarte. Var Marcos klar for dette nye stadiet i livene deres? Mens årstidene skiftet, ble Helenas tilstedeværelse i Carlos og Marcos liv stadig mer konstant og trøstende. Måltidene deres sammen var fylt med livlige samtaler og latter. En velkommen endring i hjemmets dynamikk. Du har brakt ny energi til dette hjemmet, Helena, kommenterte Carlos en kveld, mens de så på at Marcos lo av en vits som Helena nettopp hadde fortalt. Jeg er glad for å være her, Carlos. Dere begge har blitt veldig viktige for meg, svarte Helena, smilende til begge. Imidlertid var ikke alt rolig i Carlos' verden. En ettermiddag, mens han spaserte rundt på feriestedet, gjorde et telefonsamtale ham bekymret. Hva skjedde, sa Helena, og la merke til den bekymrede uttrykket hans da han kom inn i huset. Carlos sukket dypt. En stor investering jeg gjorde gikk galt. Vi står overfor en alvorlig økonomisk krise. Helena så på Carlos, øynene hennes gjenspeiler en blanding av bekymring og medfølelse. Carlos, beklager å høre dette. Hvis det er noe jeg kan gjøre for å hjelpe. Carlos ristet på hodet, takknemlig for tilbudet, men usikker på hvordan han skulle gå videre. Takk, Helena. Bare å ha det her er en stor støtte. I dagene som fulgte, var spenningen påtagelig. Carlos kjempet for å holde feriestedet gående samtidig som han prøvde å finne løsninger på sine økonomiske problemer. Det var da Helena fikk en idé. Carlos, min bror Richard har erfaring innen finans. Kanskje han kan tilby noen råd, foreslo hun en kveld under middagen. Carlos nølte først med å møte Richard, men etter en lang samtale og en gjennomgang av situasjonen, tilbød Richard sin hjelp. Jeg vet at dette er en vanskelig tid, Carlos, men jeg tror jeg kan hjelpe til med å snu denne situasjonen, sa Richard selvsikkert. Så flyttet Richard midlertidig inn hos Carlos, og brakte med seg en ny dynamikk. Marcos observerte forsiktig, vanskelig og trist, ukomfortabel med enda en fremmed i huset. Far, hvem er denne Richard? Hvor lenge skal han være her, sa Marcos, stemmen avslørte økende bekymring. Han er Helenas bror og er her for å hjelpe oss med noen økonomiske problemer på feriestedet. Ikke bekymre deg, Marcos, det er bare midlertidig, forklarte Carlos og prøvde å berolige sønnen. Til tross for Marcos' reservasjoner, bosatte Richard seg raskt i huset, og tilbød forslag og strategier for å gjenopprette feriestedets økonomiske stabilitet. Carlos følte lettelse over å ha noen å dele disse utfordringene med, men kunne ikke ignorere Marcos' bekymring. Jeg forstår at alt dette kan være litt mye for deg, sønn, sa han en kveld, sittende ved siden av sofaen. Men Richard er her for å hjelpe oss. Han og Helena har vært utrolige. Marcos, selv om han fortsatt var mistenksom, prøvde å akseptere situasjonen. Jeg håper bare alt blir normalt igjen snart, far. Jeg savner hvordan ting pleide å være, svarte han, stemmen lav og reflekterende over savnet han følte for moren og tiden før alle disse endringene. Helena, som merket spenningen, strevde for å opprettholde en lett og innbydende atmosfære. Vi vil alle komme gjennom dette sammen, sa hun med et oppmuntrende smil. Imidlertid begynte Richards tilstedeværelse i huset, selv om den var nyttig fra et økonomisk synspunkt, å skape en ubehagelig atmosfære. Hans hyppige, lavmælte samtale med Helena og beregnende blikk ble ikke oversett av Marcos, som begynte å stille spørsmål ved de virkelige interessene bak den tilbudte hjelpen. Carlos, fokusert på å redde feriestedet og takknemlig for assistansen, så ikke de subtile tegnene på Marcos' ubehag. Huset, tidligere et tilfluktssted for lykkelige minner og kjærlighet, hadde nå blitt et bakteppe for usikkerhet og usagte hemmeligheter, med hvert familiemedlem som sto overfor sine egne interne dilemmaer. Uker gikk, og Marcos, mistillit til Helena og Richard vokste bare, og observerte deres samspill, og la merke til blikk og hviskede samtaler som ble mer og mer. Helena og Richard, det er noe ved dem som ikke virker riktig. Synes du ikke det er rart at de alltid hvisker, Carlos?
Overrasket av sønnens observasjon, forsøkte han å berolige ham. Marcos, de hjelper oss bare med feriestedet. Det er ingenting galt med det, men far, stoler du virkelig på dem? Jeg mener, er vi virkelig Helena og Richard? Fortsatte Marcos, stemmen full av bekymring. Carlos så på sønnen, ansiktet hans myknet. Jeg vet at ting har endret seg raskt, og det er vanskelig for deg, men Helena har vært en stor venn, og broren hennes hjelper bare til med å komme oss gjennom en vanskelig tid, svarte Carlos, forsøkte å berolige sønnen. Marcos ristet frustrert på hodet. Jeg vet ikke, far, noe virker galt. Du er blind av henne. Carlos sukket, delt mellom sin voksne følelse for Helena og sin bekymring for sønnen. Marcos, jeg forstår bekymringene dine. Men Helena har vært et lys i disse mørke tidene. Jeg trenger at du prøver å akseptere henne. Marcos reiste seg opp, følte seg misforstått. Jeg håper du har rett, far. Jeg vil bare ikke at de skal såre oss igjen, sa han, stemmen hans skjelvende av følelser. Carlos strakte ut en hånd, prøvde å nå Marcos. Jeg ville aldri gjøre noe som kunne sette oss i fare, du vet det. Vær så snill, stol på meg. Imidlertid var Marcos fordypet i sine tvil. Jeg vil stole på deg, far, alt er bare så annerledes nå, sa han og etterlot Carlos alene med tankene sine. Carlos satt der, vurderte sønnens ord. Han kunne ikke ignorere Marcos' bekymringer, men kunne heller ikke fornekte følelsene han hadde for Helena. Kanskje med tiden ville Marcos forstå, finne ut, men dypt inne begynte et frø av tvil å spire. I dagene som fulgte, overvåket Carlos Helena og Richard nøye, prøvde å skille ut noen tegn som kunne validere Marcos' bekymringer. Helena, alltid snill og omsorgsfull, virker genuint bekymret for ham og feriestedet. Richard derimot, var fordypet i tall og strategier, tilsynelatende fokusert på å hjelpe til med å reversere den økonomiske krisen. Likevel fortsatte Marcos' mistanke å henge i Carlos' sinn. Er jeg blind? Lar jeg følelsene mine for Helena blinde meg for noe annet, spurte han seg selv. Carlos' indre kamp intensiverte seg mens han prøvde å balansere sin voksne kjærlighet til Helena med sin beskyttende instinkt overfor Marcos. Han visste at han måtte ta en beslutning, men TV. Ilen og frykten for å gjøre en feil plaget ham. Jeg må være forsiktig, både for min egen og Marcos' skyld, tenkte han, bestemt på å holde øynene åpne og hjertet forsiktig. Likevel, til tross for Marcos' mistillit, fortsatte Carlos sitt forhold til Helena, og hver dag som gikk, ble han mer forelsket i henne. Og så brakte våren ikke bare blomstrende blomster, men også et nytt kapittel i Carlos og Helenas liv. Under en romantisk middag under en stjernehimmel, gikk Carlos ned på kne og presenterte en glitrende ring. Helena, du brakte lys inn i livet mitt da jeg trengte det mest. Vil du gifte deg med meg? Tårene i øynene til Helena skinte like mye som ringen. Ja, Carlos. Jeg aksepterer. De neste ukene var en virvelvind av bryllupsplanlegging. Carlos, selv om han fortsatt håndterte utfordringer på feriestedet, strålte av forberedelsene. Det vil være en ny start for oss, Helena, noe vi begge fortjener, sa han, mens de diskuterte detaljer for den store dagen. Likevel observerte Marcos alt med økende bekymring. En kveld, mens Carlos gjennomgikk bryllupsinvitasjonene, bestemte Marcos seg for å uttrykke sine bekymringer. Far, er du sikker på dette? Jeg mener, alt skjer så fort. Carlos så på Marcos, smilet hans forsvant et øyeblikk. Marcos, jeg vet at det er en stor endring, men Helena gjør meg lykkelig. Far, det virker som om du prøver å erstatte mamma, svarte Marcos, med stemmen full av følelser. Carlos sukket, prøvde å velge ordene sine nøye. Ingen vil noensinne erstatte mammaen din, Marcos, men vi fortjener alle å være lykkelige igjen. Med tiden vil du se at dette er bra for oss. Marcos ristet frustrert på hodet. Jeg håper du har rett, far, sa han og trakk seg tilbake, etterlot Carlos alene med tankene sine. Carlos lurte seg selv om han tok den rette avgjørelsen, men hjertet hans hadde allerede valgt Helena. Hun er fantastisk, og hun elsker deg like mye som jeg elsker deg,
prøvde han å overtyde seg selv. Etter hvert vil Marcos forstå og akseptere dette. Medan førebyggene til bryllupet helt fram, vart blomstervalde, en sjarmerende stad vart reservert, og gjestelista tok form. Likevel, selv om Carlos var spent, klarte han ikke helt å riste av seg følelsen av at han risikerte noe verdifullt. Jeg håper Marcos ser at alt dette blir gjort av kjærleik, tenkte han, med blikket rettet mot forlovelsesringen til Helena, symbolet på en framtid full av håp, men også usikkerhet. Tida gikk til den store dagen kom. Kyrkja var elegant dekorert, blommene sendte ut en mild duft som blandet seg med forventninger i lufta. Carlos, ufeilbarlig kledd i dressen sin, gikk sakte mot alteret, hjertet hans dunkende av en blanding av nervøsitet og glede. Gjestene reiste seg og snudde seg for å se han gå. Alle smilte i feiring. Likevel, før Carlos kunne nå alteret, klang en resolutt stemme gjennom korridoren. Far, vent. Det var Marcos, ansiktet fullt av hastverk. En stillhet senket seg over kyrkja, medan alle øyne vendte seg mot han. Hva skjer, Marcos, sa Carlos, forvirret og bekymret. Marcos, med mobilen sin fast i handa, sa høyt, far, jeg må vise deg noe. Det handler om Helena og Richard. Han trykket på avspillingsknappen, og stemmene til Helena og Richard klang gjennom kyrkja, orda deres avslørte ondsinnet plan om å lure Carlos. Det planla at når Carlos signerte bryllupsdokumenta, ville han også signere et dokument som overførte alle eiendommene hans til Helena. Menneskemengda mumla i sjokk, medan Carlos sto lamslått, hver en setning som et slag mot hjertet hans. Helena, teken på senga, sto stille, skulda som erstattet maska av uskudd. Carlos, med tårer i øynene, snudde seg mot Marcos. Hvordan fant du det ut? Carlos nærmet seg faren, la han på skuldra hans. Jeg mistenkte deg, far, ugsa du. Så jeg visste noe var gale. Jeg ville bare verne deg. Carlos, med blikket først på den forbløffa forsamlinga og deretter på Helena, kjenner en blanding av sorg og takksem, sier, takk, Marcos. Det var en stor feil. Kvelden var brutalt avbrotten, og gjestene begynte å spreie seg, småpratende om skandalen. Carlos, fremdeles i sjokk, stirret på Helena, som Norge unngikk blikket hans, ute av stand til å si noe som helst. Jeg vet ikke hva jeg skal si, sa han til slutt, røyste han skjelvende. Hvordan kunne du gjøre dette mot meg, Helena? Med tårer i øynene, ristet hun bare på hovedet, ute av stand til å formulere et svar. Richard, derimot, hadde allerede forsvunnet i forvirringa, etterlatende bare svik og skuffing bak seg. Carlos snudde seg mot Marcos, omfavnende han fast. Du var modig, son min, jeg skulle ha hørt på deg tidligere. Tilgi meg for at jeg ikke forstod hva som skjedde. Marcos, halde tilbake tårene, svara, jeg ville bare ta vare på oss, far. Carlos forlet kyrkja, knust, men lettere for at han hadde oppdaget sanninga før det var for sent. Den dagen, som skulle ha vært en av de lykkeligste i livet hans, vart en av de mest smertefulle. Likevel, bandet mellom far og son vart styrka, et lite håp i kaoset av kjensler. I dagene etter det katastrofale bryllupet søkte Carlos tilflukt i den eneste kjelda til stabilitet som var att, arbeidet hans på resorten og forholdet sitt med Marcos. I det emosjonelle kaoset var resorten hans tilfluktsstad, og Marcos, hans anker. Jeg er her for deg, far. Alltid, sa Marcos i en av de kveldssamtalene deres, der de delte kjensler og planer for framtida. Jeg vet, son min, og jeg er veldig takksam for det, svarer Carlos, kjensla en blanding av takksemd og beundring for son sin. 2 år senere hyra Mariana inn Carlos. En smart og karismatisk forretningskvinne, hun var interessert i et forretningspartnerskap med resorten. Under det første møtet deres ble Carlos imponert over visjonen og lidenskapen hennes for arbeidet. Ditt tilbud er veldig spennende, Mariana. Jeg tror vi kan gjøre noe fantastisk sammen, sa Carlos, genuint entusiastisk. Medan forhandlingene om forretningsavtalen helt fram, begynte en naturlig tilknytning å utvikle seg mellom Carlos og Mariana. De møtes ofte for å diskutere planer og strategier,
men snart begynte samtalene deres å dreie seg mot personlige saker, latter og delte historier. Du har en fantastisk måte å se på livet, Mariana, sa Carlos, overrasket over hvor lett de lo sammen. Og du, Carlos, har en styrke og vennlighet som er veldig sjelden, svarer Mariana, øynene hennes glinsende av beundring. Ring. Når han så endringer hos faren sin, oppmuntret Marcos han. Far, jeg tror du bør gå ut med henne. Mariana virker fantastisk, og du fortjener å være lykkelig. Ingen kan erstatte mora, men etter Helena, fortjener du noen god som Mariana. Carlos, i utgangspunktet nølende, begynte å åpne seg for tanken om en ny kjærlek. Kanskje du har rett, Marcos. Kanskje det er på tide å gå videre. Medan det profesjonelle forholdet utviklet seg, vaks vennskapet mellom Carlos og Mariana, blomstret det opp til noe mer. På en solfylt ettermiddag, medan det gikk gjennom resortens hager, stoppet Mariana og så på Carlos. Vet du, jeg trodde aldri jeg ville finne noen å dele så mye med, både på jobben og i privatlivet, sa hun til Carlos, med øynene festet på hans. Han kjente en tilknytning som han ikke hadde kjent på lenge. Mariana, jeg kjenner det samme, du har ført en ny ljos inn i livet mitt, tilsto han. Røysta hans, mild men full av kjensler, var tydelig for de begge at det hadde vært spesielt. Samtalene, møta, de delte øyneblinken begynte å veve en ny kjærlighetshistorie i Carlos sitt liv, som hadde stengt hjertet sitt for kjærligheten og Norge fant seg selv åpner igjen, oppmuntret Marcos sin ubrytelige støtte. Jeg er glad på dine vegne, far, sa Marcos, med et smil, seende glede i øynene til faren sin. Mariana, det er fantastisk, du fortjener det, sa Carlos, Norge revitalisert av Marcos sin støtte og Mariana sin nærvær. Carlos følte seg klar til å ta fatt på denne nye reisa. Forretningspartnerskapet hadde blitt til et løfte om samhold og kjærlighet, bringende nye håp og muligheter for framtida. Med Marianas ankomst til Carlos sitt liv, fikk både Carlos og Marcos et nytt lys og atmosfære i heimen deres, fylt med glede att, med latter som runga gjennom veggene og fylte rommene som en gang var dunkle med varme og lykke. Mariana, med sin smittende energi og lette smil, brakte en kjensle av fred og glede som Carlos og Marcos ikke hadde kjent på lenge. Du har ført glede tilbake til dette huset, Mariana, sa Carlos, en kveld, medan de tre åt middag sammen. Mariana, som helt handa til Carlos, svaret, jeg deler bare den gleda de to har ført til meg, jeg har aldri følt meg så akseptert og elsket. Marcos, som observerte samhandlinga deres, følte seg ekte glad for faren sin. Jeg har ikke sett deg så lykkelig på lenge, Mariana, det er utrolig, sa han, ansiktet lyser opp av et oppriktig smil. På resorten begynte ting også å bedre seg med det framgangsrike forretningspartnerskapet mellom Carlos og Mariana. Nye muligheter dukket opp, og resorten begynte å blomstre att. Se her, Mariana, utbrøt Carlos, viste hun rapportene om veksten. Vi gjør dette sammen, svarer Mariana, stolt over arbeidet de hadde gjort. Vi bygger et lag, Carlos, og dette er bare starten. Framtida, en gang usikker og mørk, så Norge lys og full av lovnad ut. Carlos, Marcos og Mariana dannet en samlet familie, støttende hverandre gjennom hver ny fase og utfordring. Jeg føler at vi starter et nytt kapittel, fullt av håp og glede, kommenterte Mariana, en ettermiddag, medan de gikk langs stranden sammen. Enig, helt Carlos handa til Mariana og sa, ja, det er en ny start for oss alle. Jeg hadde aldri trodd at etter så mye smerte og tap, kunne finne lykke att, men her er vi. Marcos, som gikk ved siden av deg, la til, vet du, jeg har lært at livet alltid har overraskingar, nokre vonde, men mange gode. Jeg er glad denne overraskinga var deg, Mariana. Trioen stoppet for å se på solnedgangen, de livlige fargene reflekterte det nye stadiet i livet deres, bølgene som bryter seg mjukt på stranda, hver eneste bringer lovnaden om bedre dager. Mariana, du har visst oss at selv etter den mørkaste natta, kjem sola alltid tilbake og skinne, sa Carlos, ser mot horisonten. Med deg og Marcos ved min side, føler jeg at vi kan møte det livet bringer oss. Og slik, med hjertene fulle av takksemd og øynene rettet mot framtida, omfavnet Carlos,
Marcos og Mariana en ny reise som livet hadde i vente for deg. Sammen la de skyene fra fortida bak seg og gikk mot en framtid full av lys, kjærleik og endeløse muligheter. Om du likte denne historia, skriv gjerne din mening i kommentarfeltet, og selvsagt, lik videoen og abonner. Aktiver bjella for å få meldinger slik at du ikke går glipp av nye videoer. En sterk klem, og vi snakkes!